Jeg befinner meg nå på alle norske parforholds kirkegård. Jeg ble selv brutalt dumpet her på IKEA Furuset i 2009. Men det var ikke min feil. Det er nemlig ingen par som overlever turen gjennom dette bygget, IKEA. Hvor vanskelig er det for parforholdet å være på IKEA? Nei, det... Jeg vet ikke hva jeg skal svare på. Vanskelig. Det går greit, det, synes jeg. Ja, hvor fort gikk det før det gikk skjeis i dag? Før det gikk skjeis? Det er ikke å skjeis enda. Så... At dere er fortsatt sammen? Ja. Det var åpenbart at alle disse parene var i benektelse. Jeg måtte bruke journalistiske metoder for å lokke fram sannheten. Kunne dere sagt at det er veldig tøft for forholdet? Nei. Så om dere bare kunne sagt at dere så et par som skilte seg. Du skal spille det? Ja, du kan spille det. Jo, det tror jeg dere klarer. Jeg ser det på dere. Nei. Hei, jeg kommer fra TV Norge. Kan dere være så snill og si at dere sliter med å velge riktig kjøkken og kommer til å skille lag? Ja, hvordan går det med deres forhold etter denne handleturen da? Hvordan har det gått? Ja, særlig i forhold til kjøkken så er det litt problematisk, så jeg tror at vi kommer til å skille lag. Det er tungt å gå gjennom IKEA. Men det er også sånn greie på om å ha litt minoriteter. Kunne dere snakket med litt tysk aksang bare? Hvordan føler dere at det går så langt? Det har vært veldig tungt dette. Jobbet å gå gjennom IKEA med hun her. Du kan si... For eksempel, jeg så et homofilt ektepar som bestemte seg for å slå opp. Jeg så at det homofile ekteparet slo opp her på IKEA. Gud, du har virkelig sett noen slå opp, liksom. Jeg har virkelig sett noen har slått opp her på IKEA, et homofilt ektepar. Nei. Kunne jeg fått en tåre? Det er ikke sant. Og så sier du at dere skal gå fra hverandre. Jeg tror det ender med at vi går fra hverandre, ja. Var det ikke det jeg sa? Alle norske parforhold går i oppløsning i disse forbannede lokalene. IKEA Furuset 1. Kjærligheten 0.